Nei, vi har fått noen indikasjoner på at høyre ekstrem er på vei nedover. For å ta en hos oss som er tidligere blitzer. Altså høyre ekstremister er på vei til dere? Ja, for å ta en hos oss. Hvorfor det? Han er tidligere blitzer, og han og jeg, vi kastet jo ut alle de høyre ekstreme i gruppen tidligere, som vi jobbet med i flere måneder. Ja, hva tenker du om det? Akkurat nå så har jeg ikke fått tenkt så mye på det, men rimelig stressa hvis de kommer nedover, for å si det sånn. Hvor kommer de fra? Vestfold, tipper jeg. Er du nervøs? Nei, det går bra. Helt rolig. Hva skal du si i dag? Jeg skal holde en appell om det vil bli litt om okkupasjonen av Norge og om våre krigshelter. Så det vil bli litt om det, og det vil, ja, vi går vel inn på ytringsfrihet, diverse ting der. Du har masse politi rundt deg her, hva tenker du om det? Ja, det er hvertfall sikkerheten grei da, og man er i rolig av den grunn. Jeg fikk akkurat vite nå at det er mange folk som er på jakt etter oss, og da blir man jo... Blir litt engstelig da, klart det. Hvem er på jakt etter dere? Blant annet venstreekstreme, Blitz, Antifa. Du står her helt alene? Ikke helt alene, jeg har noen rundt her, men nei, det går bra. Ja, det er veldig mange politibiler. Ja, politiet er fantastisk i Norge. Absolutt, de gjør en kjempejobb. Men hva er hovedbudskapet ditt i dag? Hovedbudskapet vårt i dag vil vel bli litt grann om radikal islam og sånne ting, absolutt, men ikke den vanlige muslim, ikke, det må dere ikke tro, men det går på radikalisme, fundamentalisme, radikale grupper. Vi vet jo at vi har fått veldig at vi er helt mot muslimer, og det er helt feil. Og vi har faktisk muslimer i gruppen vår, og vi har ikke noe mot det. Og vi har planer om å få til et møte med imamer i Oslo, for å lære litt om islam, om hvordan det fungerer da. Hva kan du om islam? Nei, jeg har vel egentlig lest mest om de radikale sharia-loven blant annet. Så mest om det, det er derfor vi trenger å lære mer. Absolutt. Er du redd for voldelige sammenstøt i dag? Ja, det er jeg. Jeg håper det ikke skjer, absolutt. Jeg har sett mye av det i England og vet hvordan det kan ende. Er det også medlemmer av English Defence League her i Oslo? De kommer, de er på vei. Så ja, de kommer fra IDL. Skal også holde appell.